Madrox. Alle sammen, nå skjer det. Det første jeg sikkert lurer på er hvorfor faen jeg har på den hatten her. Jeg vet ikke med dere, men jeg synes den ser litt kul ut. Den ser at den får meg til å se litt mindre ut. I dag så skal vi gjøre litt annen video. Skal jeg gjøre sånn type, sånn den der Truls. Reagere til den der musikken Truls type video. Den ble veldig populær og ble godt tatt imot, så nå skal jeg gjøre noe lignende. Og dagens offer heter Boris Laursen. Boris Laursen. Laursen. Ja, for Boris, han er en dansk dritt. Han er en dansk fyr, tror jeg. Men uansett, det er i hvert fall den fyren her. Han er så jævlig støgg. Han er så jæklig, ja. Støgg, åh, fy faen, støgg. Han er en tidligere viner. Han lager i hvert fall sånne der musically cringy ass type videoer da. Og så kommer han ut med en sånn skikkelig rar musikkvideo som jeg skal reagere til etterhvert. Han er sykt støgg. I just stole a kiss. What are you going to do about it? Faen, ta den jævla steng! Fy! Åh, jeg får vondt i fucking sjel. Og så er han veldig glad i liksom å vise frem kroppen sin, da. Det minner meg litt om han ene fyr som H2H2 lagde i videoen. Because I got big tits for me. Because I got bigger tits than you, fuck me. Pila, time to bring the bass back. Bounce that day, sit in shotgun. Throw it back in my seat if you got some. Jeg kødder ikke, jeg har dritvondt i magen nå. Bare, og jeg blir kvalm. Jeg er ikke i et godt sted nå. Tillens you can see who's in it. Åh, hva faen, jævlig! Hva er sånn drit? Hva faen var det der leppesleiking? Fy! Fy! But first, let me take a selfie. Gå og dø, ja! Faen, det går skrenn i helvete. Fy, vik fra meg, satan. Just my hat to make her dance. Just my hat to use my hand. Gå dø! Slutt! Fuck! Fucking brenn i en busk! Og så er det glad snill han gir han fucking iskrem! Når du først skal gi noe mat til en hjemløs person, så gir du ikke fucking iskrem. Da gir du det, da gir du noen som faktisk gir dem mett. Det er sånn, her, vær så god, her har du 1 kilo med godteri. Wow! Takk, kunne du ikke kjøpt sånn 50 rundstykker til meg i stedet, hva faen? Vet du, det er jo basic, han er det samme fyren som var på H2, jeg bare går bort til sånne fremmede jenter og bare viser frem musklene. Everybody wants my dick in their mouth. Do you wanna fuck me? Do you wanna fuck me? Are you fucking with the best? Take a picture while I'm deep up in it. The fuck, du bare... Han bruker liksom enhver anledning til å vise frem kroppen sin på dette her. Du skjønner, på sixpack, calm your fucking tits. Så seriøst, calm your tits, hva faen. These mannequins look so real. Det er Joey Salads! Motherfucking Joey Salads! Kødder du? Det er Joey Salads! You should keep hitting my phone, begging me to come through. Faen, er det ikke... Faen! Dette er verre enn musicalis. Fy! Hvorfor må bite leppa si og sleike? Jeg er så jækla! Jeg synes egentlig fuckboy Magnus er mye bedre enn der. Du er den for meg, sukkerklump. HÄÄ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 Ä
baby. And you're near the cape and I... Hvorfor slik?
Hvorfor sliker han leppa si på den måten? Last seen in the little black dress, watch out for those eyes, cause she's armed and dangerous. Jeg orker ikke å se på mer nå. Han lagde en sånn musikkvideo, jeg har sett den før, men det er en stund siden, tror jeg. Den heter Slingshot. Og jeg skjønner ikke hva faen handler om. Se for deg alle vines han har lagd. Og så kombinerer du de sammen til en svær, svett ball som lukter smør. Å, fy faen, det er han, ass. Jeg tåler faen meg ikke trynet han, ass. Let me take you to the top, chiquitita. Bare, og så casually har magen sin bare rett med bare sånn. Se på magen, men se på magen! Slung shot, some girls they love the ghetto, some girls they like it hot. Sånn, hva er det du snakker om? Det er så casual, du bare zoomer inn og ut fra magen. Åh, det er så jævla dritt. I want a belly dancer, shake that ass and let me see the slingshot. Jeg vet ikke hva sånn fetisj han er, men hva er det? Shake that ass and let me see the slingshot. Kanskje slingshot liksom ser ut som en vagina, jeg vet ikke at liksom... Den er liksom vef... Nei, jeg skjønner. Jeg vil ha en magedanser og rist på stumpen din, og la meg se på spretterten din. Når han først skal ha på seg klær han liksom først skal dekke seg til på overkroppen, så velger han en fuckings gjennomsiktig frakk. Du har veldig fin kropp, men liksom, jeg tenkte, kunne vi ikke ta bare senere der liksom, der du har på deg noen klær liksom? For kanskje det blir litt mye, jeg vet ikke. Og han Boris bare, ja, ok, greit, sure, whatever. Så han sier, hva faen er det der? Hvorfor? Jeg vil mye heller at du ikke har den på deg. I'm gonna get you. Prøver ikke å skjule engang at han bare lager det musikket der for å vise seg frem, liksom der sånn. Zoomer inn og ut på ansiktet! Zoomer inn og ut på absa! Fuck! Enten så er han fyren her et geni og har sånn skikkelig heftig metafor for sprettert, eller så er han bare helt ute og sykle, det jeg tror mest sannsynlig på det siste. Jeg sliter mer å se på den her enn den Trulis videoen, altså det her er jo fucking dritt. Hva har vi lært? Jo, vi har lært at Boris vil ha en magedanser som skal vise henne spretteren hennes. Hva denne spretteren er, ingen fucking sannelse. Åh, det er så pavet, så jækla fælt. Jeg har jo faen ikke stoppet ting! Hvis du likte denne videoen her, og hvis du gjorde det, subscribe og like de videoer etter hvert. I de kommende ukene så kommer jeg til å ha veldig, veldig trøbbel med å lage videoer. Jeg skal ha teaterøvinger rett etter skolen til klokka 8 hver eneste dag den uka som kommer nå. Så det blir jo gøy. Men etter det så er jeg helt ferdig med teater, og da er jeg endelig mye tid til å lage videoer som ser fremover til det. Jeg tror ikke det kommer noen video på mandag neste uke, beklager. Kanskje noe om fredag neste uke, eller mandag om to uker. Men etter det, så skal jeg love dere, det kommer masse flere videoer da, for da er endelig mye, mye mer tid. Skriv kommentarer og forslag til ting jeg skal reagere til, eller rante noe, jeg vet hva. Om i neste video, og si fra hvis du vil ha mer slike videoer som det her. Ha det. Ha det.